kaskader av snø, fontener av glittrende iskrystaller. Det er roteren, en roterende snøplog som rydder linjen over høyfjellet. For jernbanen betyr snø i spor en hindring. Skispor i snøen derimot forteller om rytme, gli og glede. Alle nordmenn går på ski, i skog og li, på vidd og fjell, på løypeski og langrennsski, hoppski og slalomski. Men vil man oppnå den fulle og hele skiglede, lønner det seg å studere mesteren. Fra plogstilling, skulderen tilbake, tyngden over på ytre, nederste ski, press utover med hælen. Så en stemsving, der han åpner med plog, men mot slutten føres øvre ski inntil og litt foran. Her stem Christiania, først en liten plog, tyngden over, skien inntil og press i hælene. Skrensving, brystet noe utover, tyngden på nederste ski. Og til slutt, supre kortsvinger med flate ski og myk, fin føring. Så bærer du utfor med ypperlig glid. Går det ikke fykende, går det ikke rykende, spreke gutter på støe ski. En annen form for skiglede, like givende som utfor og slalom, er selve skiløpingen, skituren. Til turløping bør skiene være lette og spenstige. Bindingen må gi foten full bevegelsesfrihet. Slik skal hånden hvile i remmen, og grep om staven er løst og ledig. Skiløping er idrett for alle, ung og gammel, for hele familien. Selv minstebarna kan bli med ut i løypa. Men vi kan også legge våre egne spor, gå som vi vil og kan, i gnistrende sol og silkeføre. Husk at vi skal gli på skiene. Men hva gjør vi så i motbakken? Hun går fiskeben, og han bauter seg oppover. Det er jo fritt valg. Men er det bratt, som her i denne bakken, holder vi kroppen godt oppreist. Husk å feste skiene med et godt trykk mot bakken, ellers glipper det. Over myrer og vann er det herlig å kunne lange riktig godt ut. La oss se det langsomt kino.
Legg merke til at frasparket begynner med hele foten, og like etter skyver han fra med staven. Og så en liten rast på toppen. Solbriller. Niste. Vindtøy. Riktig. I skråbakke legges tyngden på nedre ski, og overkroppen vris utover. Den øvre skien holdes litt foran. Husk å fjære i knærne. Her ble det fall, og hvorfor? Jo, hun hadde tyngden på gal ski. Hva var det nå vi lærte? Tyngden skal være på den nedre skien. Den øvre er ikke belastet i det hele tatt. Stavene peker inn mot bakken. Knærne samlet og bøyd. Se nå bare her. Og fullt av beundrende blikket suser læremesteren utfor. Riktig, svikt i knærne. Tyngden på nedre ski. Stø som fjell. Husk å følge terrenget, og legg kroppstyngden fremover når bakken blir brattere. Nedover her er det fint å bruke plogbrems og plogsvinger. Kuler og dumper gjelder å fjære godt i knærne, ellers kan det ende slik. Rette knær, rett over ende. Så takk for turen, og vel møtt igjen, i skiløypa eller slalombakken, til frisk og herlig sport i Vinter-Norge.